Bare å spille. De går til Battlefield. Double cap av undersett. Yes, men da er vi sett. Nå kjører vi. Og skal vi se om vi klarer å, om Koji klarer å jevne ut dette. Gardex kom dessverre ikke i dag, så Koji er den eneste som repper Trondheim i dag. Skal vi se hvor bra det går. Akkurat nå er det Snalsen som har ledelsen. Det ser ut som han kommer til å... Han leder ganske hardt. Spørsmålet er, klarer han å close ut stokken på Battlefield? Siden Battlefield er en ganske stor bane. Og Jigglypuff har ganske grei recovery. Oi! Der kom F-smashen. Og den var veldig delayed, men den traff veldig, veldig hardt. Og da dreper Jigglypuff. Jeg kan se for meg at det problem Tunic har mot Jigglypuff er at han ikke har noen choke kills. Men det kan være at det ikke har så mye å si når du har bra aerials til å close stocks. Og så kan han jo også selvfølgelig prøve å prøve på disse tilfeldige forward smashene. Og så har han jo disse komboene som har vist seg veldig bra fram. Oi, er den død? Nei, det er den ikke. Det var en fin. Hva er det som er alt for lavt? Er det kommentaren som er for lav, eller er det lyden? Klarte ikke å close stokken med den akkurat. Nei. Jeg kan sette den litt opp etter... Setter den litt opp etter dette her. Jeg halverte den så å si når jeg prøvde den sånn. Oi! Tilfeldig vindboks får du vind. Nå må Koji klare å close stokken, eller så blir det vanskelig. Jo mer prosent, jo fort han kan, nå er det veldig lett for han å få kill med oppbear for eksempel. Så nå må Koji passe. Der kommer han. Bombe true combos er noe Snasen virkelig kan. Oi. Der gikk han nettopp opp sakte og opp air og opp tilta. Dette er ikke umulig for Koji, men du ser akkurat nå så ser det dårlig ut. Men kan han få to kjappe restkombos, så er det jo over. Han bare håper på Star Chaos, eller så kan han få oppe. Men akkurat nå så ser det som alt Koji trenger er en rest akkurat nå, hvis det, for å være jevnt igjen. Men det med prosjektilene til tuning, så kan det være vanskelig å komme inn på. Oi, han er også floaty, så du får ikke forward stringet han ut av banen, som du kan mange andre karakterer. Oi, der fikk han stagepiken. Så nå er det relativt likt igjen, selv om Puff også da dør tidlig. Men som sagt, så er alt han trenger en rest på sånn 50%. Der var det nesten over. Men Battlefield redda han. Der redda Battlefield han igjen. Kanskje det var en melee muscle memory. Er det bare automatisk opptrover med en gang du får grab. Men ja. Der kommer han igjen. Kanskje han vil ha stage control. Men nå er det bare en rest som trengs. Oi, der ja.
Der kom stagepiken. Da er det 1-1. Og han sier nå at han aldri gjort den gimpen før. Så ny gimp. Og Snåsen må lære seg å tekke, sier han. Kan jeg bare ta oss og fikse gamelyden litt? Sånn. Det er fiksa nå. Men det kommer til å bli svart litt, og så bare begynn når det begynner. Nå skal det være klart. Her kjører de i gang. Det er 1-1 på Smashville. Smashville for best stage. Kan han close det ut igjen, Koji fra Trondheim? Eller er det Snasen som tar dette her? Kjedelig commentary, jeg vet, men e-sport. Det er true combo gikk opp. Jeg vet ikke om han ikke var rask nok, eller om det ikke er true på floaty. Ja, det er som han selv sier, det er floaty karakter, så det er ikke true combo hvis du gjør dodge med en gang. Så det blir vel mer enn 50-50. Der bruker han. Oi. Der bruker Snasen sin der han holder. Oi. For en stage spike. Da har han fått to near stage spikes. Og det, sånne er veldig kjipe. Man mister veldig fort momentum når man blir stage spiket. Som jeg har sett før. Da plutselig går det dårlig. Det er på ingen måte over. Jigglypuff dreper tidlig og blir også mistokket veldig tidlig, så det er ikke over på noen måte til. Oi. Oi. Puff, ja. Det er en bombe. Han prøvde på grab, men den traff ingen. Der er det litt roll fight. Men nå trenger Snasen å close stokken. Ellers så begynner ledelsen å snowballe veldig fort, Queen of Rage. Der var nesten med backer, det hadde vært det. Men han er smart å ta ut en bombe. Oi, er dette over? Nei. Jo, det var det. Ser ut som... Ja, der. Nå er det i denne situasjonen igjen. Der det kan være vanskelig å close ut en ledelse som dette her. Så dette er ikke over. Nå har Snasen choket litt, men nå kan det fort hende at det går andre veien på grunn av momentum. Han mente at det ikke var det han skulle. Her kommer Puff Spacing. Der kunne han vært død hvis han ikke hadde klart det helt dårlig til det, men det gjorde han. Så det var bra. Oi. Det var en bit. Koji vil ha denne grabben, men får han den. Så der kommer en F-smash. Så nå trenger han en F-smash til for å gjøre det passe riktig. Eller han kan prøve på en bombe opp her. Trenger vel en bombe opp her til, så er det over. For den skal med stokken her. Men Koji kan også close dette veldig fort med en rest. Eller bare en, rett og slett en edge card. Siden Toon Link har passer lineær recovery. Hvis han ikke får brukt grabben tetheren sin.
Men han har også ganske stor hitbox på recoveren. Så da må Coachy space. Nå skal jeg ikke late som jeg kan ting da. Stakkars meg. Jeg kan ingenting. Jeg prøver så hardt jeg kan. Der. Oi, han skulle blitt oppgjør der. Vet ikke om det var misklipp. Eller om han forventet et annet DI. Oi, det var nesten der. Han leste den. Så da er det nærme igjen. Det er ikke over på noen måte. Der. Der fikk han 24 raske prosent. 42. Serious death? Nei. Nå er det edge guard situasjon. Men han klarer å bruke bomba. Men han brukte Leafy oppi. Oi! Det er. Nå er det nærme. Nå er det ikke så mye som skal til for at det er over. Nå vil Koji ha edgeguarden. Men det har vært veldig fine recovery fra snasnitter. Dette er nærme. Oi! Han prøvde på slowly walk up. Nå er alt som skal til nå er en bombe inni opp her. Oi da! Det var veldig fin read.